Dagens frokost er melon med spekeskinke, og så har jeg bare kuttet av resten av melonen i en sånn liten kopp. Så nå skal vi kose oss med det før jeg går i dusjen, og så må vi filme en video før jeg begynner på jobb. Nok å gjøre, nok å gjøre. Jeg skal ta med folka på kjøreturen til jobben min. Ta med folka? Altså vloggen? Ja. Så du så noen folk du skulle ha med i vloggen, det er bare ok. Nei, nei. Jeg skal vise dem hvordan vi kjører hver dag til jobben min. For det første, det har åpnet Moss Sushi der. Det er farlig, vet du. Det ligger Moss Sushi rett ved jobben min. Og der ligger Fresh, som jeg og Guro elsker å kjøpe grønnsaker hos. Fordi at de har utrolig bra grønnsaker og mye spennende. Her ligger et eller annet Fix bolig. Der har jeg aldri vært. Ja. Har vi? Jeg har aldri vært her. Okay. Når var du der? Ryggesenteret. Jeg vet ikke. Jamen, jeg har vært der da. Kent og Robin jobber akkurat der. Og så kjører vi inn her. Så kommer vi til en butikk på siden her som jeg faktisk har hatt sånn jobbtrening ting i forbindelse med Nav. Østenfor som ligger der. Og så skal tydeligvis alle på jobben. Ja, men hvorfor i alle kjører alle her da? Er dette den nye veien man kjører når man skal til ryggesenteret? For å slippe å stå i kø ved rundkjøringen nå. Her kommer Staples. Staples. En bil skulle på Staples da. Det blir tøst for meg. Ja, så tøst. Og da er det ryggesenteret som dere ser her. Bare det her er sånn lager. Og der ligger boblinga. Her ligger boblinga. Og så kommer hjula. Jeg har ikke stilt meg akkurat på den stangen der. Det var jo fint. Her kommer hjula. Den ligger her rett ved siden av jobben min. Så kommer en mann. Noen som ikke ser seg for. Jeg liker den fargen på den cabben som er der. Og så kommer vi til jobben min. Som er her. Fattelig mye folk, men. En ting er at bestefar har jo bursdag i dag, så ikke det at bestefar kommer til å se det her, men vi må gratulere bestefar med dagen i vloggen uansett. Ja. Gratulerer med dagen, bestefar! Gratulerer! Woohoo! Han blir 84 år i dag. Det er ikke verst. Nei. Og oppdaget Peppes først i går. Aldri for sent, folkens. Aldri for sent. En annen ting er at vi må gratulere Kent og Kristine med 2 års bryllupsdag. De gifta seg 2. august 2014, og for det første så har liksom bestevennene våre gifta seg på bursdagen til bestefar, hvor kult er ikke det? Men jeg var jo forlover, Guro var toastmaster, og det var en veldig, veldig fin dag. Mm, det var det. Det var en følsom dag, og en nervepirrende dag. Hvorfor det var nervepirrende for meg vet jeg ikke, men jeg var nervøs. Fordi de skulle holde tale, Pia. Ja. Du har aldri likt sånne ting. Nei. Pluss at jeg skulle synge. Sier du sånn og holder på med YouTube liksom? Pluss, ja, men det er noe helt annet, fordi at når jeg snakker med dem, så står ikke dem alle sammen og ser på meg. Det er sant. Men vi måtte synge også. Guro hadde diktet sang. Veldig spennende, folkens. I går kveld så ble det bestemt at søndag 14. august så skal jeg være med og spille i film. Jeg vet ikke hvilken film. Noe som, det lover godt. Fordi det er en sånn Facebook-gruppe hvor du kan selge ting og sånn i Moss. Og der var det en som søkte til statister til en zombiefilm. Så 14. august så skal jeg løpe for livet fra zombier. Noe som jeg tror kommer til å bli jæslig kult. Jeg har aldri jobbet på et sånt filmsett før. Jeg skal ikke påstå at dette er en sånn stor produksjon. Jeg tror det er for hun som søkte etter folk. Hun er make-up-artist, og hun er YouTuber selv. Så det er nok kanskje noen sånn YouTube-type videofilm. Men uansett, jeg skal spille i film! Det morsomme er jo... Ja, det morsomme... Altså, det aller morsomste er det at... Jeg har snakket litt med hun som søkte etter folk nå. Og... Det viser seg at jeg var fadderen hennes når vi gikk på barneskolen. Så det var jo, altså verden er ikke stor for å si det sånn. Men hun er fra Moss også, og for det første så er det veldig morsomt å møte en YouTuber til fra Moss. Fordi at de kryr ikke av, tror jeg, ikke som jeg har funnet i hvert fall.
Så det blir veldig, veldig morsomt. Og jeg gleder meg til å spille film. Jeg skal løpe fra zombier. Så vi får håpe jeg løper fort nok da, så ikke jeg blir zombie selv. Men nei, jeg kommer jo ikke til å få lov til å filme på settet. Det kan hende jeg kan få lov til å... Det var snakk om det at det var lov til å legge ut bilder hvis hun godkjente dem først. Så jeg skal snakke litt med henne, og kanskje jeg kan få lov til å ta et bilde av meg med zombien i bakgrunnen eller et eller annet sånt. Vi får se hva jeg får lov til. Hvis ikke så... Du sier jo ifra når videoen kommer ut. Ja, altså jeg holder dere oppdatert med når... Altså, det sto det at... At det er liksom ikke betalt da, men at du fikk mat og drikke på settet, pluss at du fikk billett til premiera. Så en premiere skal det jo tydeligvis være. Så har jeg... Crap! Sorry. Hva er det? Ja, jeg glemmer jo helt... Ja, men Pia, det er klokka tre på. Ja, jeg vet det, men også likevel. Ha det, Pia! Ha det! Pia skulle plutselig på jobb. Nå skal jeg klippe bestefar, så ja. Men i hvert fall... Hils bestefar fra meg da. Ja, sånn har det gått i hvert fall. Is og redigering, kan det bli bedre? Jeg har tatt meg en kronsis med jordbær, og nå skal jeg redigere videoen til torsdag. Fordi vi skal til Oslo i morgen, altså i dag når dere ser det her, så måtte vi ha videoen til torsdag klar. Så den holder jeg på å redigere nå, så skal Pia redigere dagens video for dere da. Når hun kommer hjem i kveld, for da er jeg hos det og spiser middag. Så, num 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 num. Ny matboks fra Nille, kjøpt i går, men samme innhold som i går. Cæsar salat. Jeg er hos det å lage middag, så jeg tenkte jeg skulle vise dere hva vi skulle ha. Jeg skulle lage søtpotet fries, så de er ferdig nå, og så venter jeg bare på at ovnen skal bli varm. Og så skal jeg gjøre, for jeg har en gavetinn som jeg skal gjøre i stand, så det skal jeg gjøre nå mens potetene kokes. Stekes i hvert fall. Nå driver jeg og steker kantarell, som jeg skal steke sammen med rødløk, og så skal jeg blande inn litt fløte og lage en slags stuesaus type ting. Og oppi der så har jeg svinekjøtt som jeg har stekt, og det blir til middag i dag. Tenkte jeg skulle, for det første så har jeg dekket på bordet, fint. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg hadde kjøpt. Jeg har kjøpt en kopp som det står verdens beste kjæreste på, med sånn hjerte, for jeg synes han var litt søt. Altså, det er en sånn skikkelig sånn cheesy ting, men ok. Og så på Wish så fant jeg det her som jeg synes var ufattig kult, så jeg måtte bare. Fordi, jeg vet ikke hva jeg viste dere, men fordi jeg fant en t-skjorte som det står King 01 på. Og så har jeg kjøpt da en hvit til meg, som det står Queen 01 på. Fordi at han kaller meg for dronninga si. Og nå rødmer jeg bak kamera, kjenner jeg. Men uansett, så det har jeg kjøpt, for jeg synes det var skikkelig fint. Eller fint, men det var litt morsomt da. Lønner seg å hente Pia på jobb senere. Ja. Redigering på gang. Jeg sitter og skal redigere videoen til i morgen. Da kommer glosseboksen, og så har Guro redigert videoen som skal ut på torsdagen, for den måtte også være klar, for jeg og Guro skal... Guro skal først på jobb i morgen, jeg har fri, men Guro skal på jobb, og så skal hun hjem, dusje, og så skal vi sette oss på toget inn til Oslo. Vi skal tilbringe, ja... Store deler av dagen i Oslo i morgen. Og her kommer liksom på en måte... Vi skal møte Grim og Thea for første gang i morgen. Jeg merker at jeg er skikkelig nervøs. Og det er sånn der... Se, jeg blir rød som en tomat bare jeg prater om det. Men vi skal inn og se på Grim på latter. Og da skal vi da få treffe han og Thea, noe som på en måte jeg har hatt lyst til å gjøre kjempelenge. Vi skal jo bo hos dem i Bergen, og vi visste på en måte ikke det at vi kom til å få en sjanse til å møte dem før vi kommer til Bergen i slutten av måneden. Men det får vi, for nå skal vi møte dem i morgen, og jeg merker at jeg er sånn, jeg kommer sikkert til å bli sånn typisk meg, at jeg blir sånn helt stille og sånn i førsten, men det er bare fordi at,
gleder meg så fælt til å møte dem. Og så er jeg så redd for at jeg skal bli sånn starstruck. Men vi skal i hvert fall, jeg og Guru håper at vi skal få tatt et tog som går mellom 2 og 3 en eller annen gang. Inn til Oslo, sånn at vi rekker å møte Grim og Thea litt før showet starter. Så det skal bli utrolig gøy. Jeg gleder meg skikkelig til å dra inn til Oslo. Jeg merker det at jeg er litt nervøs for toget. Og det er derfor jeg og Guru håper at vi skal få dratt inn litt før, sånn at vi slipper å ta toget som går 4. For da tror jeg det kommer til å bli enda verre for meg. Jeg tror det kommer til å hjelpe å ha Guru der. Hadde jeg skulle tatt tog alene, så hadde det vært veldig mye verre. Men jeg merker at jeg gleder meg ikke akkurat til togturen, men for å møte Grim og Thea, så skal jeg bite time. Så, nei, jeg gleder meg veldig til i morgen, og det skal bli gøy å dra inn til Oslo, være i Oslo noen timer før showet starter. Det blir antagelig bare til at vi tusler litt rundt, eller et eller annet sånt. Så, ja. Spennende, spennende. Så jeg skal nå lade opp den Smartline portable charger-tingen som jeg har. Fordi at i morgen så blir det sikkert en del vlogging i Oslo, og da er det greit å ha litt ekstra batteri. Den siste 2 timene har jeg sittet og lest i Harry Potter and the Cursed Child. Nå er det min tur til å lese. Jeg så hvor mye Guru koste seg, så da er det min tur. Nå har jeg nettopp sittet og hilst til en del folk på Snapchat, som alltid er koselig. Men nå er jeg nødt til å gå og legge meg, for jeg er så trøtt, og jeg kan ikke sove alt for lenge i morgen, for jeg må være klar når Guru kommer, eller jeg må være ferdig dusjet når Guru kommer hjem, sånn at det er klart at hun kan gå i dusjen. Jeg har lyst til å prøve å lese litt til i den her etter at jeg har redigert vloggen, men så er det senga. Det kan hende jeg leser litt på senga, faktisk. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Spennende, spennende dag i morgen. Og så får dere ha en fortsatt fin dag, natta. Mwah.